Regjeringen foreslår en kraftig innstramming i adgangen til bruk av innleid arbeidskraft gjennom bemanningsbyråer. En av de aktørene som nå rammes av det, er den sosiale entreprenøren Gammel Nok. De spesialiserer seg på å gi særlig eldre arbeidstakere muligheten til å delta i arbeidslivet. Ved å jobbe gjennom Gammel Nok så får deres ansatte den fleksibiliteten de trenger til å bidra og samtidig kunne stå over når helsa ikke strekker til. Er statsråden enig i at det er behov for unntak i regelverket for å ivareta denne gruppen? Statsråd Mjøs Persen. Regjeringen er opptatt av et inkluderende arbeidsliv, og av at alle som kan og vil jobbe, skal få muligheten til det. Jeg synes sånn sett at det er fint med private tiltak som er innrettet mot arbeidstakere over 50 år, og som kan bidra positivt til seniorers deltakelse i arbeidslivet. Og regjeringens politikk er samtidig at hele faste og direkte stillinger i topartsforhold mellom arbeidsgiver og arbeidstaker skal være den klare hovedregelen i norsk arbeidsliv. Det er ønskelig å aktivt motvirke en utvikling i retning av økende forskjeller og bruk av løsere tilknytningsformer, og jeg mener det er viktig at også arbeidstakere som det vises til her, omfattes av de samme vernereglene som andre. I forslagene vi har lagt frem er det derfor ikke lagt opp til noen unntak for arbeidstakere som av ulike årsaker har utfordringer knyttet til deltakelse i arbeidslivet. Vårt forslag om å innskrenke den generelle adgangen til innleie innebærer heller ikke at innleie fra bemanningsforetak vil være umulig. Det vil fortsatt være anledning til å leie inn vikarer for andre, og i virksomheter med tariffavtale med fagforeninger med innstillingsrett kan arbeidsgiver og de tillitsvalgte lokalt inngå skriftlig avtale om tidsbegrenset innleie, og forslagene våre påvirker heller ikke adgangen til å ansette midlertidig eller til å formidle arbeidskraft i tråd med reglene i arbeidsmarkedsloven. Innenfor disse rammene så vil en virksomhet som Gammel Nok fortsatt kunne tilby sine tjenester. Det korte svaret på det statsråden nå sa var vel nei. Hun ser ikke noe behov for å gjøre tilpasninger på dette. Gammel Nok har jo selv svart på den høringen som regjeringen sendte ut da de foreslo endringene i innleiereglene. Og de påpeker at for deres ansatte så vil ikke alternativet til å være innleid og gå i fast hel stilling, for de ønsker ikke det. Deres ansatte ønsker den muligheten til å kunne si ja og nei til oppdrag hver dag. Derfor så foreslår denne sosiale entreprenøren nettopp et tillegg til de unntakene som regjeringen allerede har lagt inn, og det er at arbeidstakere som mottar helt eller delvis uføreytelser og eller er fratrådt med hel eller delvis pensjon, bør kunne leies inn. Er det uaktuelt for statsråden å gi et slikt unntak, slik at de som jobber for eksempel gjennom Gammel Nok får muligheten til å jobbe på en måte som passer dem best? Statsråd Mjøs Persen. Den gruppen som representanten her nevner, altså uføretrygdede eller pensjonister som har pensjon, men likevel ønsker å jobbe litt, vil jo fortsatt ha anledning til å bli leid inn for å være vikarer for andre. Og i virksomheter da, med tariffavtale med fagforeninger for innstillingsrett, så kan både arbeidsgiver og de tillitsvalgte lokalt inngå da skriftlige avtaler om tidsbegrenset innleie. Og forslagene våre påvirker heller ikke adgangen til å ansette midlertidig eller til å formidle arbeidskraft i tråd med de reglene som finnes i arbeidsmarkedsloven. Når regjeringen foreslår endringer på dette området, så er det jo fordi at vi ønsker også endringer. Vi ønsker at arbeidslivet i hovedsak skal ha fast tilknytning. Vi ønsker oss å få ned omfanget av innleide, og vi ønsker å gi innleide flere rettigheter, og vi ønsker å sikre de seriøse bemanningsbedriftene. Asheim. Ja, det er ikke kontroversielt i denne salen, og heller ikke for mitt parti Høyre å si at hovedregelen skal være faste og hele stillinger. Det som høringen på denne innstrammingen har vist, er jo det mangfoldet av arbeidstakere som finnes, og som har ulike ønsker og behov. Og når du da har en sosial entreprenør som har laget en forretningsmodell rett og slett som innebærer at mennesker som for eksempel har blitt tvunget til å gå av med pensjon på grunn av særaldersgrenser, eller mennesker som har nedsatt arbeidsevne, har funnet en veldig god måte å kunne delta i arbeidslivet litt, som også er helt i tråd med det jeg tror statsråden og jeg er enige om, nemlig at flest mulig må stå lengst mulig i jobb, og i tillegg at det skal være slik at vi skal inkludere flere i arbeidslivet, så blir det veldig rart å bare rent sånn på systemnivå forsvare en innstramming fordi man har bestemt seg for den innstrammingen.
Det at man ikke tar hensyn til at det finnes arbeidstakere med litt andre behov for deltakere i arbeidslivet, og at dette regelverket som vi i dag har, og som foreløpig ikke er innstrammet, nettopp gir den muligheten, synes jeg det er skuffende at statsråden ikke åpner for å gi et unntak for denne gruppen. Statsråd Mjøs Persen. Jeg er litt usikker på om jeg oppfattet et spørsmål i det siste innlegget. Det var vel mer som å betrakte som en kommentar. Og da har jeg lyst til å svare med det at det er ikke ønskelig å gi mange unntak fra en hovedregel som skal nettopp forsterke innleiereglene i arbeidsmiljøloven, og som har et omfang som faktisk handler om at vi skal begrense innleie. Og så er jeg da helt enig med representanten i at det er viktig å få folk til å stå lenge i jobb, og at de som ønsker det skal kunne jobbe så lenge som overhodet mulig. Og det vil det jo fortsatt være muligheter for, og også for seniorgruppen av arbeidstakere, så er en fast tilknytning til arbeidslivet og betrakte som det beste også for den gruppen.